Fagerås Skogsdrift. Vi driver med skogsdrift, hogst og kjøring av tømmer, graving og oppussing av jordspor og markbredning, frøing av ny skog. Vi kjøpte Hitachi på grunn av at vi hadde bra frigangshøyd og kort hekk. Jeg mener at den egner seg veldig godt skogsdrift. Her bruker Hitachi skogsmaskin til markbredde. Og da bare graver vi litt foran måsen, og så er det klart. Jo, jeg bruker den for at den er såpass bra bakkeklaring. Den er 60 cm omtrent bakkeklaring, og da går det bra over stubber og steiner. Og den er kjempebra. Den er jo veldig fint på hydraulikken. Også en ting til at jeg kjører med 70 breie belter, for den flyter godt der det er bløtt. Samarbeidet med Nasta, som er vår leverandør av Hitachi gravere her i vårt område, har fungert veldig bra, både med selger og mekanikere. Jeg er veldig, veldig fornøyd med det. Audio Jungle.